fester opp på HMS-reglementet til Rockheim. Altså, showet må starte med en bevisstgjøring om nødutgangene, og opplysning om hvorvidt det er ølsalg i hele forestillingen. Har du tenkt på det? Nei, det har de ikke. Herregud. God kveld. Mitt navn er Hans Marius Sutre, og jeg er HMS-ansvarlig innarblasser i Vikontekst. Og det trengs. Altså, hvis dere bare bruker hattestativet deres i to sekk, så kan dere tenke på hvor ubeleilig det er at vi drikker øl fra samme tappekran her i kveld. Altså, vi er fuckings 1 milligram arsenikk unna et St. Olofs hele gjengen. Så derfor har jeg tatt på meg helterollen og prøvedrukket ølen. 7 enheter totalt. Ja, det var et effektivt kvarter. Men det må det også være. Jamfør Lambo-paragrafen, side 563 i HMS-håndboka. Men før jeg går og prøvesmaker vinen, så går vi gjennom den obligatoriske informasjonen her. Velkommen til NAB Superrevy. I tilfelle brann eller sur synging er rømningsveiene der og ut der. I tilfelle tørr gane eller sur synging er ølsalget åpent hele forestillingen. Og det vil bli blinkende lys, og dere med epilepsi anbefaler å ikke ha det. Det var vel egentlig det. Da kan dere i bandet, dere kan lage rock. Tina!
tøft med prokrastinering på Tinder. Swipe! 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 Uansett, hvor var jeg? Jo, det er ganske tøffe dager! Oi, det kan se ut som herren min satt på høyttalerknappen. Beklager det. Ja, dere skulle bare visst alt jeg har sett. Bildene. Alt blir værende. Alt fra duckface og dickpics. Skrytebilder av kake og uventet dobbelhake. Jeg åpner øya mine, ja, og bam! Så er de der. Vi har student til en navla komponent. Du har trøtt på deg på meg, takk! Du har trøtt på deg på meg, takk! Og nå, I got to keep on moving! Folk ropte der svimmer en alligator, så var det tid til å do. Folk ropte der. Beklager, herren min satt vist på shuffleplay. Jeg ikke så god på sånne der veldig saker. Nå har jeg blitt skikkelig sliten. Det som om jeg akkurat var på 100%, og nå er jeg liksom helt nede på 5. Jeg føler meg helt tom. For strøm. Og det som er fordelen til alle dere, er jo at dere kan fylle på med energi her oppe. Jeg må liksom fylle på bak her. Studentmiljøet var på randen av kollaps. Ble torsdagsbiffen i hangaren satt opp med 5 kroner. Anarkiet var et faktum. Fra Trondheim spredte postapokalypsen seg til hele verden. Og snart var det ikke mulig å hverken sende eller motta post. Heldigvis har jeg fortsatt min trofaste følgesvenn med meg. Securitasen! Securitasen! Ja, men der var du jo... Har du tisset inne? Så bra, for det er jo ikke lov å tisse ute. Og så fin forlatt kjeller du har funnet til oss. Her kan vi slå oss til ro for natten. Nei, nei, nei! Har du fått med deg de nye reglene? Alle kjellerne er stengt! Sitt! Nei, ikke du da, busselisken. Jeg snakker selvfølgelig om SIT her borte. Å nei, du, vi i studentersamfunnets interne teater har da ingenting med dette å gjøre. Men godt forsøk, du, din lirifaks. Hvis ikke dere tar ukenavn-referansene, så kan du jo ta det, du! Ja, nei, men snakke sammen. Jeg skal gå og feste på en dritsmudd brandsikker hybel. Kom ut på selskap i kveld! Ut! Nå! Men hvorfor det? Det er jo helt forlatt her, og samfunnet for øvrig har jo brutt sammen. Man bryter ut brand her, når som helst. Man bryter ut brand der. Eller der. Ja, til og med borti der. Ja, og i hvert fall ned der. Men det er jo mye tryggere her inne enn i den postapokalyptiske verden der ute. Følge mine papirer, så har ikke du betalt SIH-tiderne dine et eneste semester. Eller deltatt på et eneste stressmestringskurs. Du er hjemme der ute blant dem. Ut! Ok da. Kom an, Securitasen. Men hva hvis jeg bare fjernet vannkokeren? Ja, nå ble du brannsikker der. Du, kom tilbake. Vi kan åpne kjøleren igjen. Thank you.
et sånt der raskt foton. Hun skal være med impuls og gi meg skyhøy puls. Det driver man seg. Jeg vil ha et kleint foton. Et sånt der masse løst foton. Han skal ha et halvt i spinn og bare være min. Thank you.
Ser du denne doljen? Den vil jeg på innballete Volvox-salget miste. Og den doljen fikk jeg på enestående innsats i Kjemi Grand Prix. Det var da søte. Ser du denne? Den fikk jeg for å ha vært varetillitsvalg på fakultetet. Og disse tre fikk de for arrangerte året turen 3 år på rad. Og den her, ja, den lagde jeg rett og slett selv. Fordi jeg fortjente det. De var fine. Den her fikk jeg for å spise pølse i vaffel og sagt at jeg likte det. Og den fikk jeg Rema 1000 for å ha trofast kunde. Og de tre, de fikk jeg for å spille triangel i skolekorpset. Ja, den her fikk jeg for å trakte kaffe til styremøte. Og den her, den fikk jeg for å skrike høyest i hele hybrida. Ja, ja, men du fikk kanskje ikke den der, for den fikk jeg av mamma, nemlig. Og den, det der, fikk jeg for å snakke med dekna før jeg tok kaffe. Oi, ja! Denne fikk jeg blitt den sylte prikken den fyr på samfunnet. Og denne ble det rimmet kassa dama på bunnpris her til stenget i. Og denne fikk jeg på St. Olavs der sterilisert meg. Åh, ja! Denne, åh nei! Min dyrebare dolje. Ja, ja. Det var en dårlig dolje. Det var for dragvål. Jeg er ingeniør. Jeg liker ikke dragvål. Ja, ja. Hva snakket dere om på styremøte i dag, da? I dag diskuterte vi hva slags dalje vi skal få for deltakelsen i neste ukes styremøte. Ja, du vet, de nye styremedlemmerne har jo ingen daljer ennå. Ingen daljer? Det er jo helt uhørt. Ja, altså, hvordan skal vi bli Norges beste ingeniører hvis folk ikke har respekt for tradisjonene? Usle lømler! Daljekongen! Har dere vært stille i dag, da? Ja, daljekongen! Se her skal du få daljer. Der, daljetongen i bakken. Vi må få lagt dem i stabil sidedalje. Nei, sideleie. Ja, du burde få førstehjelpsdalje. Men jeg ringer sånn Olavs, kanskje jeg burde få den. Daljekongen har ikke puls. Er det sant? Hvil i fred, daljekongen. Du var snill. Du, Valdemar? Ja, Egil? Du tror vel egentlig ikke han trenger den her? Han er jo død. Ja, du har kanskje rett i det, Egil. Tenker du det samme som meg, Valdemar? Ja, Egil! Distribueringsorgan for å få dere til deres respektive etterliv. Vi kaller det nekrofilialen! Nekrofilialen? Ja, det var det jeg som kom på. Så, hvilke trosretninger har dere? Nei, jeg er ateist. Nei, off! Ja, men ok. Men, hva med deg? Jeg vet ikke om jeg er kristen, men jeg tror på noe, da. Ja, da skal du vel ett sted, da. Så greit er det. Nei, off! Du, folk må bli mer beslutningsdyktige. De har jo ingen meninger for tiden. De har blitt meningsløse! Ok, si at jeg er kristen, da! Ja, det er bedre. Du kunne ledde av vitsen, men det er bedre, altså. Bare si at du er kristen, så er det helt sikkert plass i himmelen til deg. Men ikke si du er Jehovas vitne.
Den himmelen har jo vært stappfull i en årrekke, så hvorfor de fortsatt rekrutterer her på jorden, det skjønner ikke jeg. Men hva gjør de da? Det er nok prat! Dere skal i den redningen til filialen. Dere får håpe vi ikke ses igjen! Ja, neste den. Dårlig dag. Byggsikring har fått en del henvendelser om. Det er hva som har skjedd med nabler i Vifilm-karakteren og etter at revyen er over. Så her kommer... Hvor er vi nå? Yes! Masmap sier vi skal i den retningen. Nei! Hvor er de nå? På en pøv. Ja. Alt har jo vært bra nå i etterkant av Nabla-revyen. Nei! Eller, nå har vi jo møtt på et nytt problem. Nei! Ja, nei, vi har jo egentlig funnet ut hva som fungerer for oss, for det var jo bare å ta av slipset. Så nå har jeg slipset liggende her i lomma, sånn at vi slipper det problemet i... Oh, oh no! Ja, nei, etter at vi hadde en hjemsøking på Gløshaugen, og domkonsulenten var på besøk. Det ble ikke noe bære. Det ble bare verre. Tror du ikke at år etter så kommer en sånn mutert sjokk og begynner å drepe masse studenter? Hvorfor i helvete jobber du her? Men alle ekteskap kan fikses. Så jeg har begynt å stille spørsmålene mine annerledes. Håkon, ser jeg ikke tjukk ut i denne kjolen? Nei! Åh, Håkon! Er det liv i det? Snorre, sånn helt seriøst. Snorre, nei! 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 Jeg sa, er det liv i det?
Well, I'm all over calculus. Now it's all about linear algebra. And it helps stealing Leibniz's wig. But first, let me solve this matrix. Matrisen kan ikke løses. Den overalt rundt oss. Som disse slipsene. Etter å ha kokt så mye som jeg gjorde i løpet av studietiden, har blitt en reser på kjøkkenet. Ha en fin kveld videre, og kos dere med denne suppa. Damer først, vel? Ja, det sant.
påkjenning å være student. Og det vanskelig å vedlikeholde et sunt forhold til alkohol. Mange sliter med uønskede drikkevaner. Mange har et problem. Jo, sprit for alle penger i denne kaffen, si! Sterke saker, da! Helt klart på smaken! Kaffe? Ja, kaffe med Baileys, yes sir! Jeg hadde ikke nok drikket en hel flaske Fisher Sturm samme kvelden. Jeg tror jeg hadde smakt det hvis det var Baileys i kaffen der. Shhh! Det ikke noe Baileys i kaffen her, Bjørg. Mengden av alkoholfrie studentaktiviteter har i løpet av de siste årene økt kraftig. Og mange bukker under for presset. Mange venner til avholdenhet for å takle hverdagen. Jo, det jo det! Det eneste Baileys i kaffen her, Bjørg! Jeg må ha glemt å ta det på! Fader, og er du på skråplanet nå igjen? Du var jo avholds for 2 år siden. Har du lyst til å bli det igjen? Ingen vil jo det, da! Ingen vil jo det, nei! 2 år og nå skal du sprekke! Det gir mening! I går ville du ikke danse på downtown! Og forrige her går du ikke engang mer ut! Drikkeproblemet ditt jo helt ut av kontroll! Ja, greit da! Jeg heter Bjørg, og jeg avholds! Men jeg kan slutte når jeg vil. Var det noen mer punch der ute, eller? Jeg sa du skulle gi meg et minutt.
her som husker navnet mitt? Er jo navnet jeg ble gitt lenge før du fikk navnet ditt? Vent litt. Er jeg for fitt? Eller liten, da? For noe dritt. Dere har kun én naturlig satellitt. For dere er jeg kun en prikk. Men med hva slags logikk? Dere kan vel fysikk? Jeg ser ikke dere heller. Bare slapp av. Ikke kritikk. Kun et lite stikk eller sjalu blikk. Kikk opp. Jeg vil ikke ha statusen jeg fikk. Og jeg er stor nok for sola. Jeg går i bane. Bare slutt å glane. Det er blitt en bane. Ikke samme plane som de andre planetene. Men er 2018, skal vi ta den debatten. Er vel lov å være skeiv? Ja, jeg kan. Matten er kun 0,00218 jordkloder tung. Men da jeg var ung, var det nok det. Ikke like mye svung med dvergplanet. Greit. Kanskje litt kald. Et tall, 200 minus i beste fall. Langt fra temperert, men hvorfor ekskludert? Det er like kaldt på Neptun! Jeg er Pluto. Oppdaget i 1930. Uviktig, sier du. Det har du kanskje rett i. Tusen takk! Er det første gang du er hos psykolog? Det stemmer! Så hvordan går det med deg? Det går greit! Temmelig eksamensstresset! Det er derfor jeg er her! Og hvordan går det med deg? Jo du, det går overraskende bra etter skilsmisse. Uff da! Skilsmisse? Er det lenge siden, eller? Ja, det er jo bare et par uker da, men... Nei, men momsegullet da! Ja, men herregud, det er jo viktig å prate om det her. Du kan snakke med meg. Ja, altså, typen synes jo ikke jeg var til stede for barna. Jeg visste liksom ikke hva jeg skulle gjøre. Hvor mange barn har dere? Altså, 2, 3, 4 ish. Altså, jeg ble så ekstremt stresset. Du, ikke snakk til meg om stress. Altså, jeg studerer kunsthistorie på Dragvoll. Og der må vi levere 3 øvinger. Per bachelor! Nei, det går fint! Det går fint! Det går fint! Jeg har ikke kjent slik arbeidslengde siden P-matte på videregående! Nei, du, arbeidslengde, det har ødelagt livet mitt! Jeg vil snakke om arbeidslengde, jeg tenker jeg! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre! Jeg vil ikke hva jeg skal gjøre! Jeg har aldri fått så godt utløse for følelsene mine før! Du er flink! Og du er deilig! Å, boy! Nesten ikke deg som Helena på første rad! Hadde det ikke vært på firmaets No Day Policy, så hadde jeg ridda som en brunstig okse! Ta meg! Men vi kan ikke! Du har rett! Vi får ikke lov! Nei, jeg trodde det! Nei! Ja, da var vi ferdig! Wow, å, se der! Ja! Men du, jeg tror dette her har vært sunt for oss begge. Så hvis du har lyst til å prate i en time til, så er det bare å sette meg opp på en time til. Jo, takk du. Det er ikke noe tvil om hva du har. Du har det samme som meg. Er jeg bipolar? Nei, altså, følelsesregistret ditt følger en periodisk syklus. Du er 2-pi-polar. Endelig her, ingen fag, står det på, er skalig.
går. Jeg vil ha grønne servisa av pay. Få paraply, donde hestene. 5 euro for det. Jeg kan tru ned til 3. For vi er nordmenn på ferie, vi er med enn dere. Det tar vi en penger for å slippe oss. Den er grei.
Oh,